Velkommen tilbake til en ny episode av Agrarian Sky. Jeg klarer ikke å prate i dag. Vi fortsetter der vi slapp med Agrarian Sky. Jeg lurer på om at jeg skal utvide den her lille farmen vår her borte. Fordi nå ser jeg at det å kunne ha bone meal her nå har jo vært awesome. Så vi skal prøve å begynne å gro litt igjen mer. Og så får vi se hvordan det går etter hvert. Så, nå er jeg allerede oppe i 20. Kanskje jeg klarer å bli mett for en gang skyld. Kanskje jeg kan bli mett. Oi, oi, oi. Skal vi se. Nå er det bare 3 bone meal igjen, sånn i det hele tatt. Nice. Eller, ikke så nice, kanskje. 1,5 brutte den neste brødet. Ok. 1,5, så det blir sånn at nå blir det akkurat være mett. Ok, fair enough. Vi må få kvarkene og kyllinger og noe greier etter hvert, altså. Skjønner jeg. Men da klasse bunnen med det helt enda. Skal vi se her nå, hva var det jeg tenkte på? Jo, den lille mobfarm-spawneren vår der borte, den har jo faktisk... det finnes et ganske bra design på nettet, som jeg tenkte vi skulle... prøve oss på. Så nå da, når vi har litt mer å gå på, holdt det på å si, i form av mat, så kan vi sortere, så kan vi ta med oss den stekken og den stekken. Nå vet jeg jo ikke hvor mye det her blir, men litt skal det bli i hvert fall. Den trenger jeg ikke, den trenger jeg i hvert fall ikke. Skal vi se, er det noen quest vi har gjort ferdig nå da, tror jeg? Bookminer har vi ikke gjort ferdig. Kan vi gjøre ferdig den der? Vi trenger en zombie brain til, så får vi til den. Denne krever egentlig ganske mye clay. Og det er soppstyret, ja. 9 hours, det vil si at i kveld. Bees and trees har vi fått unlocka. Så var det den mixeren her da. Ja, jeg skal få lage en tell dirt etter hvert. Det må vi nå kunne få til, skal vi se. For den, da kan vi lage denne juiceren. Juicer. Der. Og en pressure plate lagde av 2 smooth stones. Jeg trenger 3 steiner av dem med andre ord. Ok, det tar litt tid. Ok, mob spawner it is. Ja. Ok, skal vi se. Sa den blitt ned til den døve. Ok, det er en gammel vits ikke tenkt på. Herregud, jeg må jo nesten ta med noe byggmateriale. Det har vært en liten fordel. Ok, så vi må få i gang denne mobspawnen litt bedre. Vi har 9 zombie brains, ja. Skal ha litt til der. Den kommer til å være der, så kommer den til å være der. Derfor skal vi plassere den. Ingen plass, fordi det er ikke plass til den. Jeg liker ikke denne, den er så svær og stygg, og så står den ikke rett engang. Nope, står fremdeles utenfor kanten. Ser skikkelig derpet. Whatever, den forstår deg. Skal vi se. Ja. Items. Eller nei, vent nå litt. Hvis jeg tar jobb litt mer, kanskje det blir enda en sånn episode. Ser sånn ut, folkens. Det blir enda mer dirtmaking. Fordi hvis jeg nå da får... smelta oppi her, skal det være mulig å smelte noe. Hvis jeg får smelta en cobblestone oppi der, så skal jeg i teorien kunne få laget meg en cobblestone-generator. Yes, høres fancy ut, og det er det også. Så kan vi prøve oss på det i stedet for det andre jeg hadde planlagt i dag, som da var mobspawneren. Vi ser sånn. Legg den tom. Jeg mener jo at vi trenger jo... vi trenger en saplings også. Damn. For å få printet på nytt igjen her. Jeg kan ikke bare kaste bort en masse.
Men når det blir kveld, så skal vi klare oss å drepe en til zombie, og da skal vi kunne fullføre... Hva var det jeg tenkte på? Er det den? Den, ja. Her får vi da et safari-nett. Og så får jeg en ut av de her potion-flaskene, og et kort av reward bag. Så 10 og 10. Så det håper jeg er slutten på den. Hva var det jeg fant ut her igjen nå? At det går nesten... Nei, det gikk ikke fortere. Jeg trodde det gikk fortere å bare bruke vanlige hender. Jeg prøvde å lage øks også, det gikk jo ikke så kjempebra. Men det får vi sikkert til etter hvert. Vi skal crush, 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 crush. Så må vi kappe ned alle de her treene her. Sånn. Det var veldig mange interessante, eller det var et par interessante svar på favorittmods. Så det må vi jo ta, det må vi ta og se litt nærmere på de modsene der da, som folk har nevnt. Det er veldig hyggelig at dere tar tid til å legge igjen kommentarer, folkens. Det betyr veldig mye for oss. Enslige YouTuber! Ja. Vi ser. Begynner å lukte svidget. Har jeg spått noen mobs her? Skal jeg ikke gjøre det? Jeg tror det skal gå bra. Hvor mange har jeg plass til i posten min? Skal vi se. Ok, vi må bare følge med i tilfelle det starter å spåne mobs der borte. Fordi da må jeg gå bort og drepe dem, og så må vi forhåpentligvis få enda en zombie brain. Det har vært perfekt. Og så håper jeg altså at den questen at ikke jeg må... Jo, jeg må kanskje levere den. Det sto vel egentlig den jeg tenkte på. Og matproblemet, det må vi også klare å gjøre noe med. Herregud. En sånn simpel dispenser. En sånn chicken grill, autogriller. Det må vi klare å få til å lage, skal vi se. Etter hvert. Men jeg kan jo bare sånn vanilla... Optimization ting. Selvsagt så spawner det jo kun creepers der ute. Akkurat jeg ikke ville ha i det hele tatt. Ah, dere måtte spawn der ute. Måtte dere ikke. Jeg får gå ut og clear. Clear! Clear! Og... Smekk meg. Alright. Did you see the fireworks? Det var jo... Epic. Nei, jeg hadde ikke noe mer da. Vi ser. Backing up, backing up. Bra at du backup serveren. Synd at du ikke gjorde det sist gang jeg prøvde å spille. Herregud. Det var etter fire episoder. Det var latterlig. Men det ser ut som at vi klarer oss litt bedre denne gangen. Jeg skal prøve å bygge ut plattformen også da. Eventuelt klare å kanskje lage noe fin plass for kyllinger og bo, for eksempel. Jeg kan jo strengt at bo i sånn en til en også da, men det er noe sånn. Skal vi se. Der fikk vi en til sapling. Det er liksom bare akkurat så jeg får tilbake saplingen nå. Men det er vel kanskje fordi at jeg har brukt opp alt, eller ikke brukt opp alt, men ja. Allerede tatt buskasse på disse trærne. Akkurat det blir. Skal vi se, sånn. Så en sånn, og så en sånn. Så bruker vi den der for å se. Ja, en telsapling der, det er fint det. Der har vi en enderman. Jeg tror jeg har et quest med å få en enderpearl fra deg, faktisk. Så hvis jeg kan få lov å bare drepe deg, så har det vært veldig fint. Så hvis jeg bare... Surprise! Så fikk jeg faktisk en enderpearl på første forsøk. Så utrolig bra. Men jeg fikk ikke en zombie brain da. Det skulle jo egentlig vært litt enklere å få tak i, skulle man tro. Vi ser, er det den vi bruker? Ja, vi bruker den. 75%, selvsagt. Skal vi se, nå får vi egentlig bare vente på at de spawn der ute. Kan jeg spise meg et lite apple? Så kan vi se her nå da, hvis vi åpner den. Nei, det var ikke den. Det var ikke den. Og den? Nei. Den er der, vet du. Ender Pearl. Nice! Glowstone. Glowstone kan... Det er så bra å skrive.
can be gotten from putting dust through a sieve. This is my sieve. Oi, der spawnet jeg faktisk en talent. Jeg skal ikke se på deg denne gangen, for nå trenger jeg ikke det. Nei, ikke du også, come creeper. Go away. Skal vi se. Åh, lag. Hjelp. Hjelp. Ikke lag. Jeg med zombie brains! Yes. Yes, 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 yes. Synes vi klarer oss bra nå, ass. Den ganske... Oppi denne pickaxen! Ah! Fikk en enderpearl der også, gang. Oh, shit! Oi, jeg har litt liv. Oi, oi, oi. Hva gjør alle dager? Det var ikke injured, ja. Det tror jeg på. Herregud. Det var ikke meningen. Men, nå skal vi ha zombie brains. Hvor dere? Dere der, da skal jeg ha 10 av de, og 10 av bones. Så da skal jeg kunne gi inn manual submit. Alt i den helt til høyre. Claim. Safari net. Det skal jeg vente med, fordi det har jeg trykt om ikke er så veldig bra. Eller det er jo dyr eller noe som kan spawn. Oi, chicken jerky. Why don't you chicken jerk me off? Damn it. Skal vi se. Da har vi snart et halvt hjerte da. Der har vi et halvt hjerte. Vi har snart et halvt hjerte. Skal vi se. Ok, så østers må vi da egentlig finne ut hva man kan bruke til her. Antbait, bread eller grasshopper. Men gir den der med noe bedre? Er liksom noe... Er det noen fordeler med den der? Jeg liker å tro nei, men... det er bare meg. Skal vi se. Jo! Gone with wind. Ok. Dirt. Yes. Skal vi se. Var det sånn at jeg måtte submitte den der nå? De zombie brainsen. Det var det, vet du. Her har jeg tre... Det var egentlig ganske dyrt. Jeg maner at det der er sikkert kjempebra. Jeg bare vet ikke. Jeg har prøvd det her å lage med en pickaxe. Det gikk ikke. Ok. Vi kan prøve oss ut på her igjen. Så kan vi prøve å slå deg. Oi, oi, hjelp. Jeg ser en creeper bak der. Det er masse creeper bak der. MLG! Oi, oi, oi. Den var jeg fornøyd med. Her er det 10%, ikke? 85, ja. String? Er det kompost? Det er det faktisk. Jeg har ganske mye string som jeg egentlig ikke trenger. Akkurat nå i hvert fall. Sånn, ja. Nice. Ok. What was I doing? Lava! Yes, jeg trenger lava. Jeg trenger lava. Ok, her kommer det flere folk. Hello, welcome to my... Welcome to my home. Så nå dropper jo alle alt sammen, det er klart. Med gunpowder. Fra dere, folkens. Hvis jeg tar og irriterer deg. Woohoo! Nei, du får ikke lov. Gå bort! Shit! Ah! Come and get it. If you're ready. Come and get it! Det var det vi ikke, vet du. Ok, da får du muligheten til å spawne nye ting. Kan jeg ha den her oppe der? Oi, sant. Det var såpass mye i den, ja. Skal vi se. Haha, nice. Kan jeg bare gjøre sånn. Den likte jeg. Det var sånne smooth moves. Ok, så gi meg 4. Kom igjen, bare gi meg 4. 3. Selvsagt var det 3. Men har jeg det fra før? Ja da, det har jeg, vet du. Nice. Nå skal vi se. Da får jeg en cobblestone, og hvis jeg legger en cobblestone oppi den her... Så skal det bli lava. En torch er jo ikke så veldig kjapt da, sånn sett. Men etter hvert, så skal det bli lava oppi der.
Trenger masse cobblestone kanskje oppi der. For å få det jeg vil ha. Alt du vil ha skal du få. Alt som du går og tenker på. Jo da. Enda pløs har vi to av glowstone. Hva det var for en? Var det Siv Sand? Var det? Jeg lurer på om det var det. Når vi bare får i gang cobblestone-generatoren vår, så er vi, da begynner vi å bli på G, vet du. Da er vi på G. Se. Der ja. Får jeg noe med å bruke hammeren på denne, tror jeg? Nope. Nope, nope, nope. Nope, nope, nope. Skal vi se. Alt du vil ha, skal du få. Hva sa han, guttene? Lava! Er det her nok til en lava bucket, tror jeg? Clay bucket. Den har jeg brent, så den skal tørre det her nå. Burde du kanskje forberede meg litt igjen? Hvis jeg skal flytte på den greien. Hvor jeg vil ha denne. Nå har jeg et par clay som jeg kan bruke til å bygge, faktisk. Lager generatoren her borte. Why not? Derfor. Skal vi se. Nei, det må vi ha der. Den må vi ikke ha der. Den måtte vi ha der, faktisk. Nei! Åh, dammit. Hvis vi tar lava i det hjørnet der, så tar vi oss og grever ut. Er det ikke sånn man lager lava-generatorer? Samme vann her. Etterpå, ja. Sånn er det, kanskje. Jeg håper dette er riktig. Det er ikke så ofte jeg lager det, for å si det sånn. Og du står fremdeles i veien. Du bærer i veien, du. Ok. Så, vann. Deri. Og så er det da lava. Det er ikke nok lava. Selvsagt er det ikke nok lava. Bagam, bagam, bagam. Da kan vi gjøre den her litt tryggere da, kan jeg det? Vi kan ødelage vannstrømmen nå, kanskje. Så jeg tar den der da. Så tar jeg sånn. Nå er du enda mer malplassert enn dette. Herregud. Ok, så hvor mye lava har vi oppi her nå da? Vi har 250 millibuckets. Er det da 1000 som er en bucket? Det må vi nesten få svar på i neste episode. Jeg skal prøve å se om at jeg får ordnet meg en lavabøtte. Og inntil videre så prates vi. Herregud, det er å gå og legge meg. Vi prates, folkens. God hei.